Her har vi en ny eksponentoppgave som vi skal løse uten kalkulator. Og vi hopper rett på sak. Jeg vil starte med en liten brøkregel som sier at A over B, det er det samme som A gange 1 over B. For hvis du skulle gange sammen dem her, så hadde du ganget inn A i telleren og stått med A over B. Da kan vi gjøre det med den her. Vi kan skrive 5 i 23 gange 1 over 5 i 21. Og så skal vi bruke regelen for negative eksponenter, for vi vet jo at 1 over a opphøyd i b, det kan også skrives som a opphøyd i minus b. Så da skal vi gjøre det med det uttrykket her. Så da får vi 5 i 23 gange 5 i minus 21. Så bare gjort det om til en negativ eksponent, og så er det ikke en brøk lenger. Og herfra bruker vi en eksponentregel som sier at hvis du har a opphøyd i et eller annet gange a opphøyd i noe annet, altså de har samme grunntall men to forskjellige eksponenter, og så skal du gange sammen, så kan du bare slå sammen eksponentene ved hjelp av addisjon. Så da kan vi skrive det her på nytt igjen. Da har vi 5 som grunntall, og så har vi den ene eksponenten, 23, pluss den andre eksponenten, minus 21. Og da slår vi dem sammen, og får 5 opphøyd i andre. 23 minus 21, det er jo 2. Så da får vi 25. En annen måte å tenke på det på, altså nå tok jeg jo den lange veien til rom, kan man si. Hvis du har 5 i 23 over 5 i 21, så kan du rett og slett se på at de har jo samme grunntall. Og den korteste veien, det er rett og slett å bare ta det samme grunntallet, så tar du den positive versjonen av den som står i teller, og så trekker du fra den som står i nevner. Da får vi jo fremdeles 5 opp i det andre, som er 25. Men det kan være greit å liksom bare kun flest mulige steg til rom, sånn at hvis man får det på en prøve, så kan man eventuelt brife med å legge inn litt ekstra kunnskap. Eller man kan velge hvilken metode man har lyst til å bruke for å spare tid, eller, ja, eller for å få mest utfylling. Så man velger litt selv.